Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg rett og slett spørre dere om noe. Vil dere se at jeg skal spille Outlast på kanalen? Og kanskje streame det? Det er ikke sikkert jeg streamer det, men jeg skal i hvert fall legge det ut. Tenker jeg. Og rett og slett bare legge det ut. Spille det. Skremme driten ut av meg, og jeg har hørt det er det verste skrekkspillet som egentlig har blitt laget. Masse jumpscares og masse creepy shit som skjer. Så beklager. Jeg har noe brus i halsen. Så det er rett og slett det. Det er egentlig ikke noe mer jeg skal si. Så legg igjen i kommentarfeltet om dere vil se at jeg skal spille Outlast. Mest sannsynlig kommer jeg til å legge det ut uansett, men jeg skal spille Outlast. Det er mange som har spurt meg faktisk, ikke på YouTube og sånn, men privat, om jeg kan spille Outlast. Og det er jeg har lyst til å spille det, samtidig som jeg ikke tør å spille det, fordi jeg er jævlig pyset når det gjelder sånne ting. Jeg holder på å dabbe liksom når jeg spiller skrekkspill, sånn som Waypower, eller hvordan man uttaler det, jeg vet ikke. Jeg holder på å dabbe, selv om jeg hadde kameraten min sittende der. Der cirka. Jeg sitter med en ny stol. Det er faktisk en verandastol. Jeg bruker ikke den stolen som står bak der lenger. Fordi jeg spurte mora mi, kan ikke jeg ta en sånn stol ned på rommet og så sitte med den i stedet? Så det er rett og slett det jeg gjør. Og jeg er utrolig fornøyd med det. Det er mye deiligere å sitte i. Så ja, det var alt jeg hadde å si. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det. Så ses vi snart i en ny video. Ha det bra, folk.